Jeg synes jo det er hyggelig da. Ja, prioritet sin egen. Du vet, Løkberg, det er ikke nok med 2 timer i episode 70 av Vikipodden. Nei, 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 bare få på mer. Yes. Du har jo en god kamp i dag. Du møter RBK hjemme. Hvordan er det å være der ute på banen? Nei, altså du trenger jo ikke noe ekstra motivasjon da. Det står ikke på tenningsnivået liksom. Det er jo å prøve å balansere det så ikke blir overtenning da. Det klarer vi fint da. Jeg synes vi gjør en kjempekamp. Vi presser høyt, vi plager dem skikkelig, vi vinner baller, vi spiller fremover fotball, vi skaper sjanser. Og ja, første gangen så har de vel ingenting, og så har de en liten periode andre gangen der de gambler litt mer, flytter wingbackene høyere opp og skaper litt trøbbel for oss, men det må man jo forvente når man møter et såpass godt lag på hjemmebane. Så nei, alt i alt en veldig god prestasjon, og noe å ta med seg videre. Klart steg opp fra Bodø-Glimt på søndag. Ja, altså vi var jo litt skuffet etter den alle sammen, men vi måtte jo bare riste av oss den ganske kjapt da, for det kom heldigvis en ny mulighet allerede i kveld, og den tok vi vare på, men det kommer en tøff en på søndag nå, så på samme måte som vi riste av oss det tapet på søndagen, så må vi jo ikke kose oss alt for lenge med den her, vi må restituere og så analysere, og ja, vi færger jo til Molde for å ta poeng. Vi skal jo ikke dit for å gjøre en hedelig prestasjon. Hva tenker du blir viktig inn mot den kampen? Det er jo ikke så mange dager til. Hva? Nei, altså treningsmessig så er det ikke noe annet enn du kan gjøre enn å få friske ben, friske hoder. Det tapper jo energi både fysisk og mentalt, sånne her kamper. Så. Men onsdag til søndag, det er lenge, så vi har ingen unnskyldninger. Vi skal dit og plage dem skikkelig. Ja, du springer og plager RBK skikkelig i dag, og de må rett og slett skyte deg ned for at du skal til stilt. Hva? Ja, det var som en sliten bokser der som fikk seg en siste kakk, og da var det ferdig. Jeg så noen bilder etterpå. Jeg tror ikke jeg var helt våken i det jeg går i bakken her, men ja, mest vondt i kjeven oppi her, og så hviler vi et par dager, så er vi klart til søndagene. Ja, så da rister du det av deg, det regner vi med. Hvem synes du var den beste trønderen ut på der i dag? Det er vanskelig å si noen andre enn meg selv, såpass ærlig må jeg være, men det er noe ikke hver gang det. Prøver mitt beste, og så er det deilig når man lykkes sånn som i dag, men vi var vel 15 år uten å slå Rosmøy, og nå er vi 3 på rad hjemme her, så jeg prøver å opprette all din kjøttesikken. Ja, det er godt, og nå er du kanskje litt bitter for at du går glipp av en skikkelig fest nede i garderoben, så det får vi bare beklage. Nei, vi har gjort ferdig den feiringen, så den ble kort og enkel, og så vi på trekninga, og så glemmer vi den, og så fokuserer vi på Molde. Ja, Kongsvinger borte om et halvt år, det blir jo fint. Ja, det blir fint, fint på Hjemselund, så det gleder vi oss til. Håper mange tar turen. Det er godt. Jeg tror ikke vi skal ta mer av din tid hvis ikke du vil spørre om noe. Jeg har det jeg trenger. Takk. Så bra. Takk. Takk.